Alright, så hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er vi tilbake på GTA 5. Vi skal spille et custom map som heter Mega Parkour. Og vi skal velge noe en motorsykkel. Skal vi kjøre nå, hvilken motorsykkel skal vi ha? Jeg synes egentlig denne Pegasen her er ganske kul. Men det ble litt artig hvis vi kunne faktisk ha den Double T, den så kul ut. Den så kul ut, den Double T'en der. Lektro? What? Oi, ok. Vet du, jeg tror vi går for den Double T'en da. Den synes jeg var dritkul. Blå kiss. Ok. Shit, ja. Ok, vi skal starte nå. Player ready to play. Og nå vet du, Non-Contract Race Mega Parkour. Ok, så dette er spennende. Altså, mega, altså sånn custom jobs her i GTA 5. Det er superspennende. Jeg har aldri putt mapper her nå. Om du ser at det er ganske langt. Det er sikkert ned og sånn der også. Men ok, yes, let's roll. Ok, shit, wow, det var nærme. Ok, vi må få litt fart på det her nå. Wow, shit, det var jo litt vanskelig jo. Oh, herregud. Oi, sånn, oh, halla, der får den, ja. Ok, nå må kanskje... Nei, nei, oh. jeg sitter rett i det for. Ok, vi må respawn igjen da, ok. Nå er jeg litt kjerp her nå. Nei, vet du, jeg skal ikke ha på noe radio, nei. Jeg vil ikke få noe copyright her, hvis jeg er det på GTA. Jeg vil ikke ha det, i hvert fall. Å, oh, herregud, shit, det er jo ganske vanskelig, jo. Aha. Og vi skal sikkert ned her, da. Oi. Er du seriøst? Klart det seriøst å datte ned her? Helt utrolig. Nei, jeg er så dårlig her. Ok, prøv igjen nå. Sånn. Der, vet du, nå går det litt bedre, i alle fall. Å, oh, herregud, det er jo sikkert, eller? Skal vi opp hit, da. Yes, vi skal tilvise bygningen der. Og videre. Har ikke vi skal hoppe eller noe sånt, altså? Oh shit. Skal vi ned, eller? Vi skal sikkert ned, ja. Oh, shit. Jeg kan ikke se at vi skal ned her, da. Seriøst, skal vi ned her? Kan vi skal på bygninger, eller? Ok. Får vi tatt ned dit? Jaha. Men vi skulle tydeligvis ned her, tror jeg. Skal vi ned her, kanskje? Der skal vi tydeligvis. Ok, men hvordan skal vi komme oss fra dit, da? Jaha. Det er rart. Nei. Vi får fortsette når vi skal se hvordan her fører oss igjen. Skal den fall bortover her nå. Og rett i mål borte hit, ja. Ok. Ok, så det var ikke det største... Det var ikke sånn skikkelig mega parkour. Det var jo ikke så vanskelig for å være en mega parkour. Det var egentlig ganske small parkour. Så vi har et map til, så vi kan prøve. Nesten var det 35. Og ikke vart det, sted! Men vi får prøve neste, Ok, så da har vi joinet et map som heter Parkour Map for Skiller. You need skill, have fun, good luck, don't flame. Det skal jeg ikke gjøre. Vi kan velge mellom forskjellige biler. Dette er da min bil, den Centoro, som er da custom made. Men jeg vil ikke ha den. Jeg vil ha... Skal vi skjønne, det her er turismoen. Her har vi T20, den er fin, den er veldig fin, den er T20, den er veldig fin. Tror kanskje vi skal gå for den da, hvis den ikke er Entity. Den er makker, så da går vi for T20. Du, her er den er fin, men nei, vet du, vi tar T20, den er kul. Ok, yes, jeg er klar for spill. Ok, get a race, parkour map for skillers. Den er fin, du. Det er faktisk en bil jeg ønsker meg også, altså på GTA. I GTA Race, you are able to access your vehicle, collect weapons and kill your opponents. Ok. Da ser vi det, da ruller vi på to use boots, rocket people can be fired. What, hva står det her? Press A to use boots and rockets you have picked up. Rockets can also be fired backwards by pressing C and E. Ok. Den er greia. Den er greia. Åja, ok, det er sånne rockets, ja. Ok. Ok, det er sånne rockets den snakker om, ja. Jaha. Vi skal sikkert bare se rundt om noen, vet du ikke, ja. Oi, what? What, seriøst? Eller kanskje det var sånn her litt, da? Plutselig bare var der. Kjenner du skill for det her, da? Boost er det noe sånt, eller? Eller vi skal sikkert bare... Jaha, ok. Nei, men hvor artig, da. Det gikk jo å se videre her. Jeg har jo litt tekninger på det her da. Det er med svinginga. Har jeg boost nå, eller?
Wow, arbuste, ok. Det visste jeg. Fortsetter videre. Og nå skal vi... Oi, shit, ok. Vi flyker litt langt eller da. Vi flyker litt langt eller da. Jeg trodde vi bare skulle bare gå om en eller annen plassen opp her, men det gjør vi ikke. Vi prøver på nytt, prøver på nytt. Vil ikke ha musikk, takk. Ellers takk, og... Ikke datt ned, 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 vær snill, vær snill, ikke datt ned, ikke datt ned, ikke datt ned, ikke datt ned. Åh, du snar meg. Ok, nå er jeg klar, nå er jeg klar. Woohoo! Sjekke. Der fløy jeg, vet du. Ikke noe langt da. Ok, skal vi rotere kanskje? Ja, vi skal rotere her. Nå har vi tid nå. Får vi litt av den fortsetter i alle fall da. Se her, ja. Skal vi inn tilbake igjen nå? Nei! Skal vi tilbake nå? Nei, men hvor artig da. Nei, men hvor artig. Å, herregud. Hvor artig da. Skal vi inn hit og rundt her, det er så rotatt. Altså, det er jo greit å kalle det parkour, men det her er jo ikke parkour, det er jo bare irriterende at vi skal inn og ut og hele pakket her nå. Ja, men da skjønner jeg ikke hvordan vi skal komme oss dit, må vi rundt igjen da. Må vi bare ta checkpointet der, og så må vi rundt tilbake igjen, hva vits med det da? Hva vits med det da? Ok, nei, vi prøver det da, vi prøver det da. I'm ready. Woohoo! Yay. Vi feilet ganske hardt, ja. Damn, vi feilet ganske hardt. Ok, det her var jo faktisk litt vanskelig å vite det verste her, men jeg skjønner ikke hvorfor vi skal opp hit egentlig bare for å kjøre ned igjen. Jeg skjønte ikke den der. Ok, men vi skal i alle fall, vi skal dit over, skal vi? Det skal vi. Det blir kraftet. Rett inn i den der, ja. Og så må vi opp igjen, kom igjen da. Kan ikke ligge der på å sprelle rundt, vi må ned her. Sånn til noe til. Hva kan jeg gjøre med her da? Nei, men hvordan skal jeg komme inn her da? Ok, jeg må inn dit, ja. Å herregud for noe tull, det her er jo den verste mappen jeg har spilt på. Skal vi opp her da? Nei, dæven ass, dæven er flink ass, herregud. Skal vi ikke bombe han her også? Nei, vet du. Fever! Ja da. Vi skal inn her, vet du, kompis. Vi skal ikke så langt. Nå da, nå i alle fall da. Hvordan skal vi komme oss? Hæ? Jeg håper virkelig vi skal hit over oss, det håper jeg virkelig. Jeg har ikke rett vi skal da. Rett. Wow. Herregud hvor dårlig jeg er. Jeg er dritdårlig, tror jeg. Jeg er steindårlig. Jeg er så dårlig med sånne her, altså. Det er helt forferdelig. Jeg er så dårlig det er. Det er helt utrolig. Altså, å lage mappen her er jo egentlig utrolig dårlig også. For å si det sånn. Det var jo utrolig dårlig mapp. Men, det var jo litt artig også. Det var det jo. Men hvordan kommer den seg dit? Hæ? Skal vi inn her, kanskje, og parker her? Jeg skjønner ikke denne mappen her, altså seriøst, jeg skjønner ikke mappen her. Det kan være at jeg splitter dum også, men jeg skjønner bare ikke mappen her. Jeg skjønner som virkelig ikke mappen her, sånn seriøst. Hva er det vi skal gjøre? Jeg skjønner ikke. Vi bare kjører rundt og bare tuller og fjaser, egentlig. Jeg skjønner ikke opp her. Skyt meg, pass. Å, Jesus! Hvorfor stod det bussa der? Hvorfor kan det ikke stå noen plass? Jeg har en så dårlig kjørbil også, men... Jeg synes jeg har akkurat den heller, men... Woohoo! Woohoo! Oh, yeah! Oh yeah, vi klarte det. Oh yeah. Fikk faktisk 8000 kroner på grunn av denne lille skyten der. Ja, ja, ok, det går helt fint. Jeg klarer ikke. Feiringen der er også legendarisk.
Å, oh, herregud. Ok, men vet du, jeg må si tusen takk for å så på videoen her av tuller rundt og spille GTA-map for parkour-map for Skiller, som var et utrolig dårlig map. Helt meningsløst, det tok bare sløsa bort tiden min, men det var, det var kjempeartig. Jeg synes det var virkelig artig å spille mappet her, selv om det var helt elendig. Så du får klikke en tommel opp, det har vært superkult om du kunne gjort. Du får ta og så kommentere hva du synes. Du får abonner, og så får du ha en fantastisk dag videre. Så snakkes vi. Ha det bra.